Og hei! Hei, folkens! Dette er en rar positur. Ja, dette er en rar liten sånn der, hei, hvordan går det fra oss til dere i dag? Fordi det vi har lyst til nå, er å lage en ny serie. Ja, sant. Og den serien, den skal bare innebære bygging. Ja. Det har vi snakket om i en bilbatt, at det var god stemning for det. Ja. Og vi vil ha en byggeserie fordi vi elsker å bygge. Og dette skal være creative, bare bygge. For da kan vi fokusere mer på praten. Så det vi vil ha fra dere er rett og slett... Emner vi skal snakke om. Hva skal vi snakke om? Hva skal vi diskutere? Episodene skal være på liksom 15-25 minutter skal episodelengden være. Hva er det problemer vi skal løse, kanskje? Ja. Så skal vi snakke om et tema i det. Bare send inn hva som helst. Tema, har du et spørsmål? Men vi skal snakke om, vi skal velge ut én ting, så ikke bare si sånn, hvor gamle er dere? Siden det er ikke en episode. Det er dritkjedelig. Ja. Og vi er 26 og 25. Ja. Så der har du svar på det, så ikke send inn akkurat det. Så, hva er det som er interessant som vi kan snakke om lenge? Si. Et eksempel på et godt tema, Henrik. Hvorfor er det sånn at man hater vinteren i februar og hater sommeren i august? Ja, det er et veldig bra tema som man kan snakke om ganske lenge. Skal jeg komme med et annet type tema da? Gjør det. Du kan ikke kreve det fra seerne. Et annet tema som kunne blitt godkjent, som vi kunne snakke om mens vi bygger. Isbiter. Hæ? Vi kunne snakket om isbiter. Ok. Dagens tema, men isbiter. Kanskje noe annet enn det. Så vil det være sånn at dere kan følge med på det vi bygger og sånne ting. Og vi kommer sikkert til å si noen ting om det vi bygger, men i all hovedtak så skal vi da snakke om det tema. Og til slutt, kanskje til sommeren, når vi har bygget en sånn enormt stor fin ting, så bare legger vi ut det mappet, så alle kan titte på det og spille og gjøre det. Det jeg ser for meg dette kan være, er noe du kan se på hvis du ikke er interessert i spillet og bare vil høre prat, eller hvis du ikke er interessert i praten og bare vil se spillet. Dette er så nære vi kommer en podcast. Og så nære du kommer kamera. Det er så nære som jeg kan være. Ha det bra. Henrik, jeg synes den videoen ble litt kort. Du må gjøre noe ekstra på slutten av denne videoen. Hva er det? Er det bare sveis? Gjør noe, bare gjør noe. For å underholde seg gjerne. Gjør noe underholdende nå. Det var faktisk ganske underholdende. Film meg da, så skal jeg gjøre noe underholdende. Nei! Se på idioten da. Du er ikke sterk nok! Nå skal jeg gjøre noe underholdende, Henrik. Skal du filme meg og gjøre det? Er du klar? Ja. Ser ikke bra ut. Jeg skal legge til musikk på det. Ok. Takk for nå, folkens. Abonner om du ikke gjør det, da, så gleder vi oss til å lage denne byggeserien. Hva skal den hete? Skriv også det.